Jon Kjetil Støle jobber ved Forbygnaset i Kristiansand, ved gatepatruljen. Jobber primært med ungdom og ungdom i risikosonen. Jeg har stor tro på forebyggende arbeid skal gjøres enkelt, og ved det er det jo blant annet det å gå inn i barnehave, har jeg stor tro på. At man kan sette i gang enkle tiltak i barnehave, og at det er noe barnehaven og deres ansatte kan gjøre selv. Og at ved det kan jeg jo inkludere kanskje barn som kanskje hadde blitt stått på utsida hvis ikke de hadde kommet inn i en sånn et ordning, og også det at en ser at kanskje foreldre kommer på banen til disse ungene som en ser kanskje sliter litt, og kanskje for de er jo inkludert i noe, at de ser på en måte at det er et hjelpeapparat som vil hjelpe dem. Og også det at en gjør det så enkelt som mulig, at på en måte en trenger ikke være noe fagutdannet for på en måte å kunne klare å gjøre de her enkle tiltakene. Og jo tidligere, jo bedre.